Kjære Jesus, jeg takker deg for at jeg har tørt av dere. Jeg takker deg, Jesus, for at du lever. At du er den du sier at du er. At du kommer igjen, Herre. Jesus, må du hjelpe oss til å være våkne. Og vi får leve varme kristenliv, Herre. Der det kan få stråle ut noe av det de vil møte, Herre. Herre Jesus, du ser det jeg har tenkt på i kveld, Herre Jesus, så jeg ber deg om din nød, Herre. Jeg ber om din varme. Jeg ber deg, Jesus, at du må gjøre ordet levende på hjertet vårt. At du må tale til oss, Jesus. Og gjøre noe med oss. I Jesu navn. Amen. Jeg skal lese en tekst fra Lukas 16 i dag. De sa Bibelen, da kan jeg følge med der. Lukas 16, og fra vers 19 til 31. Lukas 16, vers 19 til 31. Og der står det: «Det var en rik mann som kledde seg i purpur og det fineste lin, og som levde hver dag i herlighet og glede. Men det var en fattig mann ved navn Lazarus, som var lagt ved porten hans. Han var full av verkende sår. Hans ønske var å få mette seg med smule som falt fra den rikes bord. Men endog hundene kom og slikket sårene hans. Så skjedde det at den fattige døde, og englene bar ham bort til Abrahams skjød, eller Abrahams fang. Men også den rike døde og ble begravet. Og da han slo sine øyne opp i dødsriket, der han var i pine, da ser han Abraham langt borte og Lazarus i hans fang. Da ropte han og sa: «Far Abraham, forbarm deg over meg, og send Lazarus, så han kan dyppe fingertuppen sin i vann og svale den tunge. Jeg lider svær pine i denne ilden.» Men Abraham sa: «Sønn, kom i hu at du fikk dine goder i din levetid, like som Lazarus fikk det vonde. Men nå trøstes han her, mens du pines. Dessuten er det festet et stort svelg mellom oss og dere, for at de som måtte ønske å gå herfra over til dere, ikke skal være i stand til det. Heller ikke kan noen komme derfra og over til oss.» Da sa han: «Så ber jeg deg, far, at du må sende ham til min fars hus, og jeg har fem brødre, for at han kan vitne for dem, så ikke også de skal komme til dette pinens sted. Men Abraham sier til ham: De har Moses og profetene, la dem høre dem. Men han sa: Nei, far Abraham, men kommer det noen til dem fra de døde, da vil de omvende seg. Men han sa til ham: Hører du ikke Moses og profetene? Hører du ikke Moses og profetene? Da vil de heller ikke la seg overbevise om noen står opp fra de døde.» Og det er en tekst, dere, som jeg ikke synes er så lett å tale om. Og på en måte så har jeg ikke lyst å tale om den. Men på en annen måte så kjenner jeg, på samme tid så kjenner jeg, at det likevel er nødvendig. Både for min egen del, og kanskje er det nødvendig for noen som sitter her. For jeg trenger gang på gang å bli minnet om hva dette handler om. Jeg trenger det. Sånn at jeg ikke skal glemme hvorfor jeg jobber i misjonen. Hvorfor jeg driver på med det jeg driver på med. Nå har jeg flyttet til Sørlandet for å reise rundt og ha møter. Vær i eiken blant ungdommen der og vittne om Jesus. Og jeg trenger å minne meg selv på hvorfor. Og det jeg vil minne meg selv om, og dere kom i kveld, det er det vi møter i denne teksten. Evighetsalvor. Det er det vi møter her. At det finnes to veier ut av dette livet. Det finnes to veier. Det finnes en himmel, og det finnes et helvete. Det finnes en fortapelse, og Bibelen forteller oss det, at den er evig. Og denne teksten er skildret det for oss. Men før jeg går videre på denne teksten, så tror jeg, så er det bare et par ting jeg vil si. Og det ene, det tror jeg, det er mange som trenger å justere litt sin oppfatning av helvete, av fortapelsen.
For en litt sånn allmenn oppfatning, det virker ofte å være det, sant? At der er det djevelen som råder. Og at han på en måte, sånn, vi ser disse bildene, hvis de bruker det på film og forskjellig, da går han liksom rundt med høygaffene og stikker folk. Og det er et sånt bilde vi kan møte rundt omkring. Det er et sånt allmennt bilde. Men det stemmer ikke med Bibelen. Djevelen, han er ikke sjefen i helvete. Men han blir straffet selv. Og Bibelen forteller oss det, at den evige ilden er beredt for djevelen og hans engler. Og han er i utgangspunktet ikke beregnet for mennesker. Det var ikke meningen at noen mennesker skulle havne der. Og det blir også gjort veldig klart i Bibelen, som jeg har hørt i andre dagene, at Gud vil at hvert eneste menneske skal bli frelst. Han vil ikke at noen skal havne i fortapelsen. Men han vil at alle mennesker skal omvende seg til ham. Og at alle mennesker skal bli frelst. Og han har gjort også det som trengs for at et menneske skal bli frelst. Og det gjorde han på Golgata. Og det har vi jo hørt om disse dagene her. Og blitt minnet på at Jesus, han har gjort det som trengs. Og han har sonet all verdens synd på korset. Men det er likevel sånn at når et menneske ikke lar seg frelse, når et menneske ikke vil omvende seg, når Jesus ikke får slette ut syndene våre, så står vi der, og da står du der med syndene dine. Og når vi da skal møte deg tre ganger hellige Gud, det står det i Bibelen at Gud er tre ganger hellig Gud. Og han er en Gud som ikke kan forenes med synd. Da blir det umulig at vi kan leve i hans nærhet. Og det blir umulig for oss å komme til himmelen. Og da er det en evighet borte fra Gud som venter. Borte fra alt som er godt. Borte fra alt det som er av Gud. Og det er et veldig alvor. Og det alvor er det vi blir stilt overfor denne teksten her, i Lukas 16. Og denne teksten her, dere, det er ingen lignelse. På linje med for eksempel såmannslignelsen, eller noen av de andre lignelsene. Men det er en tekst som illustrerer en virkelighet. Og et faktum. Og jeg vil si det så sterkt her i kvelden. At finnes det en kristendom, dere? Finnes det en kristendom? Hvis det ikke bare er tull og tøys, det vi er samlet om her i kvelden. Hvis det ikke bare er eventyr. Og legender. Så er dette en reell, dette vi møter her, en reell beskrivelse. Av hva som venter. Hos noen videoer. Og vi møter to menn, den rike mannen og Lazarus. Og en rik mann som hadde levd livet sitt i overflod, han hadde gått rundt i de flotteste klær, og han hadde levd hver dag i herlighet og glede, står det. Og så møter vi en fattig mann som heter Lazarus, som lå ved porten til denne rike mannen, og kroppen hans var full av verkende sår. Og det ønsket han hadde, det var å få mette seg med smule som falt fra denne rike sitt bord. Så teksten skildrer to menn som har levd to vidt forskjellige liv. Og vi kan lese det at begge døde. Begge møtte det vi alle skal møte en dag. Døden. Og nå var alt snudd på hodet. Alt var snudd på hodet. Lazarus, han ble bært av engler til paradis. Abrahams fang. Mens den rike mannen, han åpnet øynene opp. Og så befant han seg i dødsriket. Så står det der han var i pine.